Hei, jeg heter Peder Hauge, jeg er medlem i Unge Venstre, og min hjertesak det er å skape en skole med flinke og engasjerte lærere som ser hver enkelt elev, sånn at alle elever i norsk skole kan få den friheten som ligger i å ha kunnskap, sånn at de kan skape gode liv for seg og sine. Skal vi få til det, så må vi ha flere og bedre lærere, og det får vi blant annet gjennom en bedre og styrket lærerutdanning. Vi vil ha den på 5 år med mastergrad, og vi får det gjennom å la læreren bli mer fri. Da må vi redusere skjemaveldet og la læreren tilbringe mer tid i klasserommet med elevene sine.